Så er det dette her, når vi først er sammen, så skal jo hele storfamilien være sammen i julen. Sant? Og det er ikke alltid at man er det. Det er kanskje bare i julen at man er det. Og da er det veldig... Da kan det være utfordrende for de høysensitive barna, fordi de kjenner alt som ligger under. For det kan være gamle ting som ikke er oppklart, det kan være gammelt gruff som ligger der som man ikke prater om, men bare legger lokk på. Og så har vi det veldig hyggelig her, og så er det masse som skjer under. Og det senser høysensitive barn. Den rosa elefanten som er i rommet, den er ganske tydelig for høysensitive barn, og det kan også være faktisk ganske skummelt når vi er kjempeblie, og så merker de at alle er egentlig veldig ukomfortable, eller sinte, eller irriterte. Så kan det være ganske forvirrende og vanskelig å være i. Så da begynner de ofte å trekke seg unna, og det også er greit. Ikke tvinge dem til å være sammen hele tiden. La de få lov til å leke litt alene i en krok, eller gå ut litt, eller gjøre noe annet. Det er faktisk helt greit og veldig viktig for dem.